Da ordet ditt. Da håper jeg at den på. Fint. Vi har hørt tidligere i dag at klimaet kommer til å endre seg. Det kommer til å bli en temperaturøkning, kanskje opp til 4,5 grad i gjennomsnitt for landet. Vi kommer til å få mer nedbør, kanskje opp til 20% mer enn det vi har i dag. Den kraftige nedbøren kommer hyppigere, og den kraftige nedbøren blir kraftigere. Og det retoriske spørsmålet jeg har fått og skal prøve å svare på, er vi forberedt på denne framtidens klima? Og det første svaret på det er jo at det er ikke mulig å tilpasse seg uten å vite hva man skal tilpasse seg til. Derfor er denne rapporten utrolig viktig. Og det er utrolig bra at man evner å samarbeide på tvers av disse institusjonene, forskerne fra disse institusjonene, som har evnet å lage noen helhetlig framstilling av hva man tror kan bli virkelighet på slutten av dette århundret. Så det er et viktig utgangspunkt. Grunnen til at NVE bruker mye tid på å forstå hva vi skal tilpasse oss til, er jo at vi har sektoransvaret for flom, skred og norske energisystemet. Og for å ta det siste først, det er ingen energisystemer i verden som er mer avhengig av værgudene enn det norske. Og derfor er vi spesielt opptatt av det, og det er investert mer penger i det norske energisystemet, vannkraftsystemet, enn all annen fastlandsindustri til sammen. Og det å ta vare på det er utrolig viktig. Når det gjelder flom og skred, så er det jo først og fremst kommunene som har ansvar for naturfare i sin egen kommune og ta vare på befolkningen i kommunene når hendelser skjer. Men så er det en arbeidsdeling med staten, hvor staten og NVE gjør de tingene som det er effektivt at staten gjør. Og det er typisk da at vi har et målestasjonsnett som dekker hele landet, som er stort. Vi kartlegger farer og gir den informasjonen til kommunene. Vi varsler, og vi gir også penger til sikringstiltak. Så det er en arbeidsdeling der, og veldig mye av vår jobb er jo å formidle den kunnskapen vi erverver til kommunene som har et primæransvar og til beredskapsmyndighetene på fylkesplan. Det var også fremme med at vi har et godt og veldig nært samarbeid med andre infrastruktureiere, som typisk Vegvesen og Jernbaneverk, og vi har lagt penger i en felles pott, og vi har et prosjekt som vi kaller NIFS, som vi diskuterer hvordan vi skal forbedre. Men det jeg prøver også å si, det er at hvis man skal løse disse utfordringene, må man evne å samarbeide på tvers av sektorgrenser. Så har vi jo da fått, tøytrener kanskje ikke det riktige ordet, men i alle fall fått trent mye på det været vi forventer å få mer av i tiden fremover. Typisk det været som var på Vestlandet i fjor, kom sent på høsten, senere enn kanskje vi har opplevd tidligere, 3 dager med over 100 millimeter per dag. Vi har hatt disse flommene de siste 14 dagene, som gir mye skade, for de gir mye skade, disse flomhendelsene. Den hendelsen vi hadde i Gudbrandsdalen, 2013 var vel den, den regner man med vil koste over, eller rundt 1,5 milliard. Flommen på Vestlandet, som vi hadde da 28. oktober i fjor, bare utbetaling fra staten og forsikringsselskapene var over 1 milliard kroner. Så det koster. Er vi godt nok forberedt? Saken er vel at du må bruke mange tiår på å forberede deg. Det er veldig tung infrastruktur. Du flytter nødvendigvis ikke en vei, men når du skal bygge en ny vei i nærheten, så setter du den på tørt land. Men jeg vil påstå at det er god samfunnsøkonomi å forebygge. Vi løper for mye etter flommer. Vi får penger når det har vært store flomhendelser, men vi løper for mye. Det er mye god samfunnsøkonomi å forebygge mer enn det vi gjør i dag. Det er også et bilde av flommen for 14 dager siden, Oslo, barnehavet som kikker ut på lekeplassen, eller hva det måtte være. Jeg tror at den kombinasjonen av mer kraftig, intens nedbør, befolkningsvekst som stor grad kommer i byer og tettsteder, og at overvann absolutt mest og effektivt håndteres på overflaten og ikke oppdimensjonere det som er under, det koster veldig mye mer enn å behandle dette på overflaten, gjør at vi kanskje har undervurdert
innsatsen, også den statlige innsatsen i forhold til byvann, som jeg kaller det. Vi har for liten kunnskap om hydrologisk modellering, vi har for liten kunnskap om gjentaksintervaller. Det gjør at kommuner ikke vet hva slags tiltak godt nok, eller de vet ikke nok om hva slags tiltak de bør gjennomføre, og dimensjoneringen av disse. NVE har en innsigelsesrett, den bruker vi ca. 100 ganger i året overfor kommunene. I alle de tilfellene så langt så har vi funnet løsninger med kommunene. De har ikke havnet hos Miljøverndepartementet, noen saker så langt. Men jeg tror også vi bør bruke den innsigelsesretten mer i forhold til kommunene, med tanke på å styrke den delen av kommunale apparatet som ivaretar flomhensynene. Ras er vannbasert. Vi har, og det er også helse involvert, vi har siden 1900 hatt 1100 dødsfall i Norge som følge av ras i 500 hendelser. Så det er en viktig side av dette. Vi får vesentlig mer ras, ikke minst i forhold til infrastruktureiere, så er det svært viktig. Det er et bilde her av ras under jernbaneskinner. Så har dette, Ingjerd har vist dette bildet før. Dette er de store flommene, det vi kaller flommer med 200 års gjentaksintervall. Det er flommer som med 0,5% sannsynlighet oppstår hvert eneste år. De 200 års flommene blir større, og det er det Ingjerd også fortalte. Og hvorfor er vi så opptatt av 200 års flommen? Jo, fordi plan- og bygningsloven sier at du får ikke lov til å bygge boliger der hvor det kan være fare for å bli tatt av en 200 års flom. Det er det som er grensen, og når de blir større, så kan man ikke bygge der man bygde før. Og det er utrolig viktig, og vi har nå, vi har jo farekart som er gitt til kommunene, og de oppjusterer vi nå med henholdsvis, med et klimapåslag på henholdsvis 0, 20 og 40%, og det er en praktisk konsekvens som umiddelbart får effekt i kommunene i sin planlegging. Så har vi ansvar for energisystemet, og her viser vi en graf som hvor den stiplete linjene er hvordan vannet renner inn i magasinene i dag. Og det viser da at midt på året, på sommeren i juli, så renner det veldig mye vann inn i magasinet. Så flytter vi det vannet via magasinene til å produsere strøm når vi trenger den, som er typisk januar, februar. Så sier vi at ja, vi får mer vann, og så kommer det til å renne inn på andre tider enn i dag. Det kommer til å renne inn mer på sen høst og tidlig vår. Så kan vi legge på forbruket på dette. Når det blir høyere temperatur, så blir det temperaturkorrigerte forbruket. Det kommer til å bli redusert, og vi ser her at vi bruker omtrent dobbelt så mye strøm i uke 1 og 51 som midt på sommeren. Og vi ser at da at forbruket i de månedene som følger av høyere temperatur kommer til å gå ned. Så hva betyr det? Jo, det betyr at vi kommer til å øke strømproduksjonen gratis i en eller annen forstand med 10% på denne slutten av året. Vi kommer til å forbruke mindre strøm, om lag 4% isolert sett i forhold til det vi gjør i dag. Og det som er viktig for oss er jo at dette bedrer forsyningssikkerheten. Vannet renner inn i magasinet når vi trenger strømmen som mest. Og det er svært viktig, og vi tror også at verdien på norsk vannkraftproduksjon totalt sett kommer til å øke. Og vi tror at dette kan også, vi kan enda større grad bidra til det grønne skiftet i Europa, som med mer uregulerbar kraft, vind og sol, kommer til å trenge denne vannkraften enda mer enn noen gang, og forhåpentligvis betale godt for det. Så til slutt, vi er veldig opptatt også selvfølgelig av distribusjonssystemet, altså strømnettet. Vi kommer til å investere rundt 140 milliarder neste 10 årene i strømnettet for å få strømmen ut til forbrukerne. Og da er vi opptatt av at den strømmen kommer fram. Vi har ca. 6 millioner avbrudd år om annet. Vi er gode forsyningssikkerhet, men 6 millioner avbrudd er også noe. Så da, for eksempel, vet vi som følge av klimaendringene, så kommer lynfrekvensene til å øke med 25%. Bare en natt, torden og lynvær natt i
over Hedmarken i fjor, tok 66 trafostasjoner. Hva gjør man vel da? Jo, men da gjør man noe for å styrke overspenningsvernet. Selv om det koster noen kroner, så er det en god investering. Islastene til Statnett kommer til å øke. De bryter ned nettet, og de må gjøre tiltak for å hindre den type utslag av et endret klima. Vi får mer også is på dammer. Vi passer på at disse dammene holder. Og derfor gjør vi nye beregninger som gjør at når de blir opprustet, så blir de opprustet på en best mulig måte. Og sånn går vi gjennom dette. Havnivåstigning. Vi har bedt alle nettselskapene finne ut om de har anlegg innenfor den halvmeteren som ble forklart her. Det er 1962 nettstasjoner som ligger der. Og da tenker jeg at hvis de har rapportert den til oss, så vet de neste gang de skal gjøre noe med den nettstasjonen, så bør ikke vi si noe som helst, da flytter den opp på tørt land. Om de gjør dette i morgen eller om 5 år er ikke så farlig, men at de gjør det om 15 år er kanskje lurt når de skal reparere eller flytte den nettstasjonen likevel. Og det er en softstyring som er veldig god. Be om rapportering, så tenker folk selv. Til slutt, vi skal lansere i dag en tilpassingsstrategi basert på de tallene vi har her, som ikke minst understreker viktigheten å vite mer, og ikke minst understreker viktigheten av å kunne samarbeide med kommuner, med fylker, med andre institusjoner som har noe med klimatilpassningsarbeid å gjøre, for dette krever et samarbeid på tvers for å løse de store utfordringene som vi har. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk for det. Og da ber vi Cecilie Daae komme opp, som da 1. september tiltrådte som